hyggelig. Jeg hadde trodd at altså, jeg hørte bare rykter om mediedagene før, og da trodde jeg det var sånn at alle gikk amok på Riks kvelden før og ikke kom, men sånn er det jo ikke. Her er det jo veldig mange. Jeg hører øredobben min. Det var det jeg trodde. Jeg bare tar den av med en gang. Og vi som er her, vi er jo da i en hemmelig, heldig, eksklusiv klubb, for vi skal da få se 2 splitter nye TV-serier som kommer på TV i Norge. Vi skal ikke se hele, vi skal se biter. Vi skal altså på innsiden av 2 TV-serier som er ganske forskjellige, men ser begge med litt nye øyne på hvordan vi lever i Skandinavia. Vi skal møte bakmennene fra Kampen for Tilværelsen, som da er NRKs store humordramaserie som kommer til høsten. Og der møter vi en polakk som heter Tomasz, blant andre, som da kommer til Norge. Men først så skal vi dykke ned i Sverige. Det er så gøy å le av svensker, så det skal vi gjøre først. Altså, det er serien Welcome to Sweden. Det er en serie som har gått med stor suksess i Sverige. Den har allerede fått sesong 2, for det har vært så utrolig bra seertall. Den kommer til Norge på TV2 7. juni. Og så skal den også gå i USA på NBC med subtitles, som jo er noe helt nytt. Og der møter vi altså da Bruce, som er en amerikaner, som kommer til Sverige og får kultursjokk. Og bak den serien så står det en mann som har vært med og opplevd dette i virkeligheten. Han var advokat, fikk svensk kjæreste, flyttet til Sverige og lagde TV-serie. Ta godt imot Greg Poehler. Warm applause. Welcome to Bergen. Thank you. You already been at Riks, I know. Yes, is that the local hotspot? Or? It's a local hotspot, Okay. I think. You've seen it all then. Yeah. And I have to ask, like, how are you? Which is what you ask every American you don't know in Oh, really? US. How are you? I'm fine. Yeah. How are you? I'm good. Yeah. And that's what you say, you don't say anymore. Okay. We're going to talk about your transition from a lawyer to a TV maker. But could you first describe your very first day in Sweden? How that was? Yeah, my first day. My wife and I have been together for, I should know this, 14 years. So 14 years ago, we visited Sweden, and I came directly off the plane to her family's summer house, and waiting for me there were about 40 of her closest relatives. I say closest, but there's too many to be close. With just with a crayfish party and drinking songs and aquavit, and it was kind of like it was a welcome to Sweden moment, but it was very much felt like a test for me personally, and I was jet-lagged and tired and all of that. So that actually first day became, it was so ridiculous and movie-like that that first encounter kind of stayed in my head for many years and really became the pilot episode for the show. Yeah, we're going to watch the clip now because you play Bruce, and could you just describe who he's you in a way, but he's he's pretty close to me. It's my first time acting, so I made him as close to me as possible. Didn't want to try too hard. Bruce is American who's kind of, well, the show really deals with, people always talk about, I would give up everything for this person in love. And this show really is, okay, what happens when you do that? This is day one of that, where Bruce, he's impulsively moved to Sweden with his girlfriend, played by Josephine Bornebusch. From Solsidan and others. And so he hasn't really thought it through. So this is his first kind of encounter of Sweden, and I think he realizes, as I do on a daily basis, how
did I end up here? How did this happen? We're going to watch the clip, and you have just been introduced to your girlfriend's parents, and this is what happens next on this joyful day. And the mother is played by Lena Olin, depending Olin. Yeah, depending which country you're in. And she's very disapproving of Bruce and thinks he's too short for her daughter. So the father of Josephine is very friendly. So let's just see the clip. Great. Were you used to naked family members before? No, the nakedness is something that is new to me. But I've lived in Sweden for 8 years. I've seen more naked Swedes in that time than I did in the first 30 years of my American life. So earlier in that clip, which you didn't see, I come in with a towel and they say, no, there's no towels here, and I take off, and there's ridiculous American shorts underneath. So. Yeah, we tried to in the show. I mean, the show really is a romantic comedy. It's about these two people, Bruce and Emma, and whether their relationship will survive this culture clash. But within the context of each show, we tried to find one small kind of cultural difference that we really concentrated on, and this happened to be the naked sauna episode. Because, like. You wouldn't imagine that America and Scandinavia would be that different, and that you as an American coming to Scandinavia would be such a challenge. But how would you describe that experience? Yeah, it's funny. I always get that question in Sweden. They're like, oh, how hard can it be? You know, you break. No, I think what I tried to do, I think for any immigrant, and I think the good thing about the show is it's really, it's working everywhere. It's working in, we sold it to a number of countries, and the US so far really loves it. And I think the reason why is it's very universal in its themes. It's a fish out of water kind of feeling that I think, you don't have to have lived in a new country to have felt completely out of place. And I think that, the life of an immigrant is a lonely life, at times at least. And so we certainly didn't try to shy away from that. We tried over the course of the first season to really show the difficulties of what it's like to move to a new country. And every episode kind of is almost an immigrant's how-to. Episode 1 is meeting the parents. Episode 2 is learning the language. 3 is finding a job, getting new friends. And all of those things, I think, regardless of where you move, are difficult. With respect to the cultural differences, like I said, we tried to find the small things, rather than, you can't sustain an entire season of show, but like, look how different we are, nobody would want to watch that. And we're not that different, and that's really, I think, the ultimate moral, if you will, of the show and of the season is, I think, at the end of that journey, Bruce kind of realizes that we're more alike than we think. And of course there's language differences and cultural differences, but people at their core are who they are, and if you get past those kind of superficial differences, and really you can make some nice connections. You meet you have some wonderful characters in this series. You talked about there's two kinds of people you meet. It's the one who loves America and the one that hates America. Yeah. And there's two characters. There's Bengt and Hassan. Could you describe them and where they came from? Sure. Bengt is the uncle that you saw briefly in that clip. He's the American lover. And the American lovers and the American haters are the only two types of people who I sit next to at weddings. These are just, it's one or the other every time. And so he represents this, there was a word for it in Swedish, raggare. Raggare, yeah. Which is just a funny concept to me. It's like a kind of a hillbilly wannabe guy driving around in a convertible who's playing country music. And knows everything about the American movies. Knows everything about American movies and America, but has never been to America. So he's that character. It's a very sweet character, actually. It's someone who is so intensely in love with the U.S. just through movies. He actually owns a video store.
And then Hassan is played by an Iraqi actor, and he's playing an Iraqi on the show. And he becomes Bruce's best friend, which I think might be the first time we've seen an American-Iraqi friendship on yeah, but television. he doesn't exactly say he's American. No, Bruce, I say I'm Canadian because I don't want to reveal. So it's an Iraqi-Canadian best friend. That actually happened my first day at, I took Swedish class in Sweden. You have to, well, you don't have to, but they strongly suggest it. And they were going around the room, and everybody had introduced themselves and where they were from. And this Iraqi doctor was next to me, just like this. We were in a circle, and he said, "This, my name is Hassan. I come from Iraq, and I was doctor there, but American bombs came, and everyone in village had to leave. My wife came over. Now I have no job. I can't be doctor here." And then he was like, "But I try, I do my best, I try." And then it was, "Okay, nästa." I was like, "My name is Greg, and I am sorry for that." So that we did that little bit of that on the show with the same setup. It was just Bruce says he's Canadian, and then, so they have this relationship where he has to pretend he's Canadian throughout the season, which is fun. Yeah. Yeah. In real life, you know, I have only Iraqi best friends. yeah, but That's your question. I was thinking that, you know, Scandinavians are known to be a bit withdrawn and cold, and how is that in real life? Is it? That's absolutely true. Is it easy to make friends? No, not at all. I mean, I think that's still. It's funny. I was on Skavlan. You know Skavlan. I need to explain it to you. Skavlan. Your talk show there. I was a guest there, and in that, in my interview, I said that I didn't really have any Swedish friends. I really hang out with only immigrants. And then that was one of the worst things I've ever said, because after that I got flooded with requests from Swedes. They'd be like, "I'll be your friend." You know, I should have been more specific. I wanted friends who have other friends. Very sweet, but yeah. So it's been an interesting transformation, because now with my TV show, people finally want to be my friend. But before as that, a lawyer, it's tricky. No one wanted. No, as a lawyer, nobody Yeah. cared. I was planning on talking about the lawyer transition, but we'll do that after the clip, because you have a lot of great guest appearances in this as well. Yeah, my client plays a celebrity accountant, which we thought was kind of simultaneously cool and lame. You know, it's like celebrity accountant. Yeah. Accountant to the stars. So we have a lot of American celebrities making cameos as themselves. We have Will Ferrell, Gene Simmons, my sister Amy Poehler is in it quite a bit, Aubrey Plaza. We have Patrick Duffy. From Dallas. From Dallas. Yay! Yeah. He's playing my father. Three great names. Yeah. Yeah. Malin Orkeman and a few others. So their kind of role is they're trying to get Bruce to come back to the U.S. They need him. He was some sort of special accountant. I don't know. Yeah. And Amy Poehler is your sister, and for those who doesn't know her, she's a very famous comedian in the world, and she's done shows like Saturday Night Live and Parks and Recreation, and she's been hosting the Golden Globes and everything. Yeah, she's okay. She's okay, and this isn't about her. So that's, no, she's playing great. herself in this scene, and also it's the wonderful Aubrey Plaza. Let's watch. You came to Sweden as a lawyer, and how did you change your career from? Yeah, no, that's a crazy story, actually. I started doing stand-up comedy a little over 2 years ago, just as like a hobby, something I'd always wanted to do and thought I would be good at. And so that kind of started the whole transformation, I guess. And so a couple months later, I sat up in my attic on a snowy Stockholm wintry day and wrote the
first episode to Welcome to Sweden and mapped out the first season and said I wanted to make a show that was sold in both US and Sweden, and I wanted to star in it. And sounds very American. Like very self-confident. Well, I suddenly. didn't think anybody would let me do it. I was just kind of screwing around. I dreamed really big that day in that attic, and amazingly, I mean, the reality of it turned even bigger than the dream, which is, that I think almost never happens. So, yeah, it's been an unbelievably emotional experience for me. When I was in college, my sister is 3 years older, and she moved to Chicago to go to Second City and do her comedy thing, and I was going to kind of follow in her footsteps, but my parents had they'd spent $100,000 or whatever on her education, and then she went off to become a comedian. So they were kind of like, "You're not gonna do that too, right? We don't want to spend all that money for you." So you just had to do something straight and earn the money. So that's where our paths kind of diverged. And I mean, it was always something that I wanted to do and thought I could do, but I just thought it was too late. I didn't think that you could, in the middle of your life, just say, "I want to be an actor." Especially when you have a wife and 3 kids. It's not the easiest thing to come home and say, "Everybody gather around. Daddy's got some news. It's going to be tough for us financially for a while, but I got a dream, and I'm going to follow it through." So I didn't even know how that, could happen. So it was something that I kind of pushed off, and it was like way in the back of my mind. And so this was, it's been amazing. I mean, I never thought it would happen, and so I told this story on Skavlan, but when we finished the pilot episode, I got on the airplane to fly back to the U.S., and I started crying. Like, I'm talking real, like, it's just tears pouring out of my body, because it was kind of like, it was something that I guess I didn't know how much I wanted. But it was a very embarrassing situation, because the flight attendant came, people were saying, "Do something about this blubbering man." And so the flight attendant came up and said, "Excuse me, sir, is there anything I can help you with?" And I didn't know what to say. Like, I got my own TV show, and So I just said my dog died. It's a little easier to relate to. How has it been doing it all yourself, like the benefits and the challenges, being the showrunner, the producer, the writer, the actor? Yeah, I didn't know any better. I think that helps. It wasn't until afterwards when people started asking me, like, "Why did you do everything yourself?" I was like, "I didn't know you could have other people." No, but we had 3 other writers. But I was creator, producer, showrunner, lead actor. Did the craft services, made food for everyone. No, it was great. I mean, for me, it was such a personal show, and I cared just so much more than everybody else. So anytime somebody tried to, do something, I felt like I had thought about it so much more than them. So I felt like I was owed certain things. Maybe that's not true, but... and you used maybe your lawyer, like, I'm going to sue you if I can't. Negotiated my way into it. Yeah. But it was tricky. I mean, I think it was certainly not easy. It was the biggest struggle of my life, to get people to allow me to have the final say, especially the Swedish production company we worked with. I worked with Felix Herngren, who's one of the biggest actors, producers in Sweden, and we had some battles. And you used test screenings, right? Because of a bit like differences. Maybe. Yeah, I mean, we had some major disagreements about the direction of the show. So what we did before is we tested the show probably more than any other show has ever been tested in Swedish history. I think we had hundreds of Swedish viewers just kind of screening the first couple episodes, and they loved them.
What were they so afraid that was of, like the victory producers? for me. Yeah. What were they afraid of? Like, what were the... Well, the show is, well, it's interesting. The show is very much like the reception, especially the critical reaction to the show, has been kind of like a sociological experiment in many ways, because unbeknownst to me, I mean, I think, I don't know if it's the same in Norway, but in Sweden, the modern day comedies tend to be very ultra realistic and really far away from the tone of like an American sitcom. I think my show is somewhere in between. It's tone-wise, it's certainly not, you know, in front of a stage laugh track sitcom, but it's also not, you know, gritty, realistic that I think some of the modern day Swedish comedies have been. So it was more of just of a tone question, and I think they wanted it to be more like theirs. And I think the reason why it's working so well in Sweden is because it's not like that, and it feels very kind of new and fresh. But there are certain critics that hate it because they can't allow, you know, a certain type of joke to go by. So it's interesting. American critics thus far love it because it's, you know, it's in the middle, like I said, and it's far away from what they would consider to be a sitcom. But in Sweden, they don't really have a sitcom. They don't have any shows that are in front of an audience with laughter. There's no laughter in Sweden. So it's interesting. Luckily, the people. So some of the critics are looking at it, are watching it, I think, a different way in Sweden. But luckily, the people don't watch it that way and really love it. And in fact, we have the highest viewer satisfaction of any show on TV4, which is why they renewed us so quickly. So it's been great. Great. Yeah. We're going to watch the last clip that is something very common in Sweden and Norway too. You can start practicing your English when we watch the clip, because you can ask him a few questions. So yeah, it's something very common in Sweden and Norway. It's like the code of how to act in Scandinavia. He's moved to an apartment building with his... Yeah, I mean, I think it's the girlfriend. same with Norwegians and Swedes. You guys generally don't like talking to strangers, and Americans love... I mean, the idea for this episode really came. My father, my real father, came to visit us at our house, and I came home from work, and he's like, "Well, I met all your neighbors today," and I was like, "What? We haven't? I don't know my neighbors. You don't do that here in Sweden." He's like, "Well, they seem fine with it." I went around and introduced myself. And he was like, the woman next door seems kind of young to have 4 kids. I was like, "Dad, that's the nanny." She's like, "She's 16. So we kind of played off that, you know, the kind of the Swedish mentality of not saying hello. And Bruce wants to meet all of his neighbors in this clip. Yeah, let's watch. I think we have time for one question. Who's the lucky winner? Oh, this is going to be great. This better be good. Oh, it's the worst. Just anything about Live. about his sister. No. Yeah, please. This was the first drama series you wrote, wasn't it? Yeah, And definitely. how First did anything. how did you know how to sort of craft the stories and, you know? I didn't. Yeah. How did you do it? This is going to sound like ridiculous, but my first step was I Googled how to write a script. Just so pathetic, but it's the truth. And so it was a total learning process. I mean, the first script that I wrote it somehow worked just without me knowing the mechanics of what a script should be. And that's what we sold everywhere. We sold that to TV4 and then E1, which is the international distributor. And then even NBC kind of got on board just on the basis of that one script, which was just amazing luck, really. Because now that I know how to write a script, I realize, like, I just kind of backed into it. But so yeah, it was a huge learning process. And it was, I was the head writer as well, which was a totally weird. It was like a Adam Sandler movie almost. And I showed up the first day. I was like, "So, what do we do? What do you guys normally do in a situation like this?" So obviously the other writers weren't happy about that, about having me be in charge. But I think by the end of it,
you know, like anything else, it was such a long process that I think by the end of it, you come out you know, knowing how to do things. But it was, I mean, it was, I think because I had never done anything before, and because I knew that if this got screwed up, I would never do anything again. I mean, everybody else involved in the production had a past and a future in the business, regardless of how the show did. And for me, it was all about this show. So that was my pitch, at least. That's how I convinced people to let me do stuff. But yeah, I think now that I know how to write scripts, I think season 2 is going to be amazing and really much easier for everyone involved. Thank you so much, Greg Poehler. Thank you. That was nice. Thank you. En som kommer utenfra til et nytt og fremmed samfunn, også da en av hovedkarakterene i Kampen for Tilværelsen, som et 16 episoders drama med veldig mye humor, kjempemorsom, som kommer da på NRK til høsten. Og da Tomáš en polakk som tar reisen til Norge fra Polen til det lille samfunnet Ullevål Hageby. La oss se et lite klipp først. Den så fin! Altså, Kampen for Tilværelsen jo da ikke noe one-man-show. Det et samarbeid mellom 3 av Norges fremste manusforfattere. Ta vel imot Per Schreiner, Bjørn, Olaf, Johannessen og Erlend Loe. Jeg vet ikke hvor dere vil sitte. Vil du sitte der, eller? Der. Altså, I Kampen for Tilværelsen så møter vi da en rekke familier på Ullevål Hageby, og så møter vi da også polakken som vi nettopp så, Tomáš. Og hvordan kom det til at dere valgte en polakk som en av hovedkarakterene? Det tror jeg begynte med at vi har jo sikkert, eller mange har jo hatt polakker som har jobbet hjem, det har jeg jo. Ja. Oppussing og vasking og sånn. Og over tid så har jeg oppdaget at noen av dem har mer universitetsutdannelse for eksempel enn jeg har. De som vasket hos oss hadde, hun ene hadde 2 lange universitetsutdannelser bak seg, og han andre hadde 1. Og noen ganger når jeg kom hjem så satt jeg og spilte piano, eller på ungene sine gitarer, altså virkelig kulturfolk da. Så, og det fikk meg til å tenke at her det veldig mye vi ikke vet om dem som gjør jobbene for oss etter hvert. Og hvilke fordeler det på en måte det å bruke en sånn som kommer utenifra og ser et samfunn, tenker du, Per? Det var fristende å velge en polakk som da kanskje blir den mest normale karakteren vi møter, i hvert fall i anslaget her, at det lettest å følge han, mens disse, altså familien i Ullevål Hageby kanskje i utgangspunktet litt skakkere enn ham da. Så han veldig tydelig vår mann, i hvert fall i inngangen av serien. Hvordan vil du beskrive han? Tomáš, han ganske impulsiv, ganske charmerende fyr, men litt så lett distrahert. Altså. Så selv om han har en plan, noe han skal gjennomføre, så det lett for at han ser noe inn en sidegate og finner på noe annet. Han sånn. Men han kanskje den som i utgangspunktet virker som den mest nysgjerrige og gladeste i dette landskapet. Ja, han som Per sier, normaliteten. Vi utsetter han for mange urettferdige ting etter hvert. Verre og verre, egentlig. Men han likende og seg selv. Men mange av de andre har mer styggere ting å stri med. Han kommer til Ullevål Hageby for de som ikke kjenner det stedet. Hvordan vil dere beskrive det? Vi har jo påstått at det jo et sted hvor mange folk har en slags kulturell og økonomisk kapital. Og det skjult rikdom, på en måte. Men alle vet hva husene koster, men de ser beskjedne ut. Det veldig mye, bilene ikke for flashy. Det på en måte en dannet øvre middelklasse. Så det en elite, altså. Og hvorfor valgte dere det da? Det en veldig sympatisk elite, da, for den
som Per sier, husene ser ikke spesielt, de ser nesten litt fattigslige ut da. Og de har brukt stort sett pengene sine på å kjøpe disse husene. Så det egentlig ikke så veldig mye penger igjen. Men de har den kulturelle kapitalen. Altså. Men de vet på en måte hvordan de forvalter den. Og penger litt sånn, egentlig litt uglesett da. Å snakke om det. Og kjøpe markører for pengene dine. Og så ligger det 600 meter fra NRK. Ja, så det var øka sjansen for å få det her produsert. Få det til. Men det kanskje også et miljø som dere kjenner sånn litt selv på kroppen? Ingen av oss bor der da. Jeg sykler gjennom daglig. Og vi har jo nesten med vilje ikke gjort noe fornuftig form for research. Vi har bare syklet gjennom og kikket og tenkt at det her kan vi bruke. Spist bolle. Spist bolle der, ja. Vi kjenner jo flere som bor der, men vi har jo tilgang på, altså, vi kan få vite ting hvis vi vil, men vi har ikke vært så veldig interessert i å portrettere den nøyaktig. Det litt sånn, det morsommere å finne på selv også, enn å faktisk gå de 300 meterne og finne ut hvordan det er. Det er jo norsk middelklasse, altså øvre middelklasse, dem som befinner seg liksom opp mot toppen av den Maslows behovspyramiden. Det dem vi vil sirkle inn. Og de bor jo mange plasser i Norge etter hvert. De bor jo her også, og i Trondheim og rundt omkring. Så Ullevål Hageby det på en måte... Samtidig så snakket du tidlig om at dette jo den gruppen mennesker som lager romaner og serier. Og det sånne folk som det her. Altså, og tidligere har miljøer og steder vært på en måte, litt parodiert eller også portrettert, men ikke det miljøet som lager TV-serier. Så alle som egentlig jobber på den veldig mange av de som faktisk har jobbet på TV-serien har folk som har bodd på Ullevål Hageby. Altså sånn, settdesigneren har bodd der mange år. Altså, det veldig kortreiste historier. Vi møter jo da en rekke par. Altså det en tannlege, filmregissør, TV-ansatt, lege, vet ikke om, ja, mange. Men, altså, og de jo ulike karakterer, men hva slags fellestrekk det de har da? Kanskje at de lager sine egne problemer primært. De har kommet dit hvor de må gjøre det selv. Og hva slags problemer det de sliter med? Ja, det jo mangt. Altså, vi har jo en fastlege som ikke noe glad i... Som nesten helt mangler empati, for eksempel. Og som besatt av å pusse opp, da, sånn som det ble nevnt innledningsvis her. Og mannen har egentlig gitt opp og lar hun pusse opp badet igjen, selv om det var bare et par år siden sist. Og det på den ene siden. Så har det vært mer samlivsaktige Vi har et mediapar. Altså, vi 2 mediekarakterer i dette universet. Og men de ferdig med, det var en gang et balansert par. Hun var veldig ung og veldig vakker. Han var eldre, men var en begavet kunstner. Han hadde laget en film som hadde fått en pris og har gjort det ganske bra. Så da var det en slags balanse, men nå har tiden gått. Og han har fallert, og hun har gjort karriere. Og ferdig med å bryte opp. Men de vil gjerne gjennomføre den perfekte skilsmissen som uten omkostninger for noen av de involverte. Altså bor de på Ullevål Hageby og har kjøpt seg opp gjennom byen, så de ønsker å fortsette å bo der da. For det sånn helt uaktuelt, og tilbake på Torshov helt uaktuelt. Vi går ikke tilbake, vi skal ikke dit altså, så utfordringen å selge for nok penger og samtidig late som en skilsmisse kan være ordentlig og fin for alle da. At det går i pluss. Dette jo veldig morsomt, men jeg tenkte at vi kunne... Altså, vi snakker jo om seriøst tema, men det liksom morsomt om man ler underveis. Men så har dere allerede helt i starten valgt en kjenningsmelodi som jeg tenkte vi bare kunne høre litt grann av. Kan vi spille den? Kan vi spille den? Eller skal vi... Bruce. I'm a man. Hva gjorde du av ditt liv, Tommy? Hva var det som gikk feil? Og ble det så her, Tommy? Hva hadde du for skjell? Du får svara alltid meg, Tommy.
livet var en fest och vad hade du för skäl? Den så fin og så alvorlig. Det var da Elias Akselsen dere har valgt. Og hvorfor var det dere valgte denne titel? Jeg vet ikke, det var ganske tidlig at det kom flere forslag, men det var ganske tidlig at denne låta... Før vi hadde skrevet noe særlig. Ja, for det var anslaget, og det var kanskje fordi hele serien balanserer litt med humor og, og drama. Det er jo et drama, men det er ganske fjollete til tider. Men da var det fint å kunne begynne med noe så uironisk patos da, som denne låta har. For den veldig emosjonell, og den veldig sånn... og den fremstår ikke som ironisk i det hele tatt. Og så Elias Akselsen noen må ta ham liksom, og bruke han, akkurat som Odd Nordstoga blir tatt av Julie Svingen eller noe, men han har en stemme som bare venter på at noen skal ta ham. Nå har vi tatt ham. Nå er det kjørt altså. Men jeg synes men klart musikk og anslag er ganske viktig bare for tonen eller bare følelsen i hele serien. Og det funker fantastisk godt også. Det finnes jo en tone her som vi har diskutert mye og som komplisert da, som vi egentlig ikke helt vet. Altså lenge visste vi jo ikke helt hvordan vi skulle presentere det for regissørene, og det en humorserie, det en dramaserie, hva det for noe? Og det fortsatt vanskelig å si. Det inderlighet, men det også tøv. Hva gjorde du av ditt liv? Det det som liksom utfordringen for middelklasse Norge? Altså det å velge livet sitt. Vi likte jo sangen så godt at vi ga Thomas polakken navnet fra sangen. Ja, vi har skiftet navn på det. Han hadde vel et annet navn tidligere, så han skulle matche da. Han Vitek i starten. Det gikk jo ikke. Det en ting som veldig morsomt, som dukker opp i serien som litt sånn uventet. Det sånne magiske elementer. En ting at det en synsk dame med, men det også litt sånn en elg som død i skogen og noen andre ting. Jeg har bare sett 4 episoder, så jeg vet jo ikke hva som skjer, men jeg føler at det kommer til å skje mer. Og hvor kommer disse magiske elementene fra? Hvorfor valgte dere det? Kanskje ikke så veldig mye magiske elementer, men den synske kvinnen jo magisk, men vi synes jo ikke det, for hun jo synsk på ordentlig. Altså. Dette ikke noen tullesynsk. Hun en som, selv om vi har hatt veldig lange debatter, og Per mener at det ikke går an. Men det to mot en. Men vi har vært en diskusjon om hvor langt vi kan strekke dem, hva som innenfor. Eller, det jo fremdeles. Det veldig kompliserte regler å sette opp hvis du sier at noen synsk. Hva vet de, og hva vet de ikke? Finnes det noe de ikke vet? Per har hele tiden tapt diskusjoner om Bjørn Olaf og jeg gikk på alternativmessa og gjorde research. Og da var ikke Per med. Ja, vi gjorde det. Jeg fikk en sånn stein, sånn magisk stein. Så serien blir ikke lost liksom, på slutten. Altså, jeg tenker på nei, det ikke takket helt av øya, finnes ikke i virkeligheten og så videre. Nei. Okay. Ja. Vi møtte jo da nettopp Greg Poehler. Han gjorde det aller meste selv. Dere har tidligere også liksom foretrukket å skrive helt alene. Og jeg vet at dere har jo kjent hverandre lenge. Hatt samme kontorfellesskap. Hvor lenge var det? Siden 98. Ja. Dere to kan litt Vi to, ja. Ja, det lenge. Jeg ung gutt. Men hvorfor valgte dere plutselig å skrive sammen? Det var vel en mulighet som kom litt seilende da. Det var en TV-serie på, det var tidlig, bestillingen var tidlig at det skulle være mer enn en sesong. Så 16 episoder massivt og kjedelig, ville jeg tenkt å skrive selv. Og veldig mye morsommere å gjøre det sammen. Og vi har også erfaringer, synes jeg, fra det her jo at det blir jo utrolig mye bedre. Når den ideen som jeg kommer med, og som de kommer med, eltes i 10 minutter, og så har den fått en helt annen form, og åpenbart mer raffinert enn hvis jeg bare hadde satt meg ned og gått for det første instinktet. Da. Men jeg regner med at dere har vært litt uenige også. Det crazy diskusjoner? Jeg føler kanskje ikke at dere skriker til hverandre, men... Nei, altså, vi har ikke vært så kjempeenige, men vi har jo hatt et overskudd av materiale. Da. Vi har hatt kastet veldig mange ideer på bordet. I og med at vi tre så kommer vi med masse materiale. Og så har vi selvfølgelig
skrotet noen. Altså, sånt vi sitter igjen med, er vi jo enige om at vi vil ha med. Altså. Så, men så har vi jo samtidig friheten til å håndtere det litt forskjellig. For vi skriver jo scenene hver for oss. Da. Sånn at i scenen så vil vi jo bruke på en måte karakteren på vårt vis. Da. Hva er det gitt serien og manuset at dere har samarbeidet da? Jeg tenker at det gir akkurat det. At når du møter karakteren i neste scene, så er han kanskje litt annerledes. Det får en uforutsigbarhet, tenker jeg. Da, for det. Og gir i beste fall mer komplekse karakterer. Da. Ja, i beste fall. Men en viktig ting ved det synes jeg har vært at for vi har skrevet hver våre episoder, men det kommer ikke noen til å vite. Altså, vi er helt alle kreditert på alle episodene. Og det gjør at jeg og dere må skjerpe dere på de episodene som jeg har skrevet, og omvendt. Så vi er med å løfte på en annen måte. Ellers så kunne jo jeg vært kjempefornøyd med min episode og fryda meg når Per og Bjørn Olaf dreit seg ut i syne, og omvendt. Men det skjer jo ikke. Nei. I NRK-sammenheng så har jo dere fått mer makt som manusforfattere enn det som er vanlig. Hva har dere brukt den makten til? Ja, altså, det er jo utrolig mange som har jobbet med det her. Vi begynte jo med det, eller etter spørsmål fra NRK. Det viktigste er nok at vi har vært med og valgt regissører. Snakket mye med regissørene om hva det her er, tror jeg. Vi har også gjort mye annet, men det er det viktigste. Dere har også laget en egen regel, et slags dogme for serien, at dere har veldig lange scener. Hvorfor valgte dere det? Hvor lang er den igjen? Eller hva? Altså, vi har en regel om at hver episode skal i hvert fall ha en ordentlig lang scene. Vi har kalt en 11 minutter scene. Det er for at ikke folk skal bli noe, altså, kanskje de kommer ned til 10, men ikke 9. Men det skal være et sånn ganske stort stykke ubrutt tid, som vi kort og godt fordi vi liker å skrive på det den måten, at vi mener at det der mye av det interessante materialet ligger når man kan måtte bli. Hvis man først satt opp i en interessant situasjon, så blir den. Og vi liker jo pinefolk, altså, og pinefolk tar tid. Sånn at da må man ha 11 minutter. Ja, det må man faktisk, for at det skal gjøre vondt på ordentlig. Hvordan har det vært da? Har det vært en utfordring å ha de der, eller tvangstrøye? Først var det jo en morsom idé, så gjenstod det å se om det funker. Og nå når vi har suttet mye i klipp og sett, så i scenene er ofte navet i en episode. Og det er jo selvfølgelig vår mening, men jeg tror det funker da. Funker ganske godt med den lange, ofte vonde scenen hvor vi bader oss i pinligheter, eller hva det nå skal være. Dere kastet dere på bølgen av slow TV med 11 minutter. Ja, vi hadde problemet med at vi hadde veldig mange linjer og mye materiale, så vi måtte finne en måte å disiplinere oss på, sånn at vi ikke bare drifter historien, at vi nesten spoler oss gjennom historiene. Og det gjør noen mange scener spesielt sånn. Det tvinger oss til å sette opp situasjoner som er interessante i seg selv, som ikke bare driver historien videre. Og kanskje beste av disse langscenene er jo scener som strengt tatt ikke trengs i det hele tatt. Man kunne ta ut, sånn at vi skal se noe antagelig. Den kunne vært tatt ut, og det forandrer ikke historiens gang. Ingen hadde merket forskjell. Ingen hadde savnet den. Og det er kanskje det fine scenen de som er på en måte rent skildrende, eller altså unødvendige. Ja. Vi skal se altså en ganske lang scene, men vi skal bare se cirka en tredjedel av den. Jeg vet ikke hvem av dere som vil sette opp hva vi skal se. Det er... Ja, nå holdt jeg på å røpe hvem som hadde skrevet. Men det trenger jeg ikke å gjøre. Men dere skal se en scene hvor et par som heter Karianne og Hugo Vindenes Heiberg. Hun er den legen som ikke har så mye empati, og han er en fyr som er mye hjem med barn, og skjønner vi etter hvert har en familieformue i ryggen. Ikke så stor, men akkurat passe stor. Og så har de fått besøk av et annet par, Bruviks, som når vi går inn i historien så har de snakket i 4-5 minutter, og de fortsetter i flere minutter etter det vi skal se, og det er ikke noe vits i å si noe om det vi skal se. Jeg tror vi bare ser det. Og den scenen fortsetter jo.
i flere minutter. Fantastisk. Vi har kanskje tid til et par spørsmål. Det noen? Kom igjen nå. Nei, var det fordi det var for tøft? Ja, jeg skjønner. Det gjør jo litt vondt. Det er jo ikke så mye å spørre om foreløpig. Nei, jeg kan tenke meg at noen ønsker seg å se resten, selv om det gjør veldig vondt. Nei, skal vi si, det noe dere vil tilføye om å være i de scenene? Nei. Men vi har jo, det mye scener etter det, altså den tomheten og stillheten og alt dette. Man kan jo lure Deilig verden. man kan lure på hvor mye av dette som liksom kommer fra observasjon og hva som kommer av selvransakelse og egen erfaring. Vi kan jo si at det dere så her jo regissert av Marit Moen Aune, som først og fremst har laget teater, men også Harry and Charles for 10 år siden. Så har vi jo, og hun lager de 3 første episodene. Og så det ganske mange andre også. Ja, det og kjente mange andre. navn. Det Arild Andresen lager de episode 4 og 5. Bård Breien de 3 siste i første sesong. Men tonen her jo veldig viktig. Hvordan det da å skal ha å jobbe med så mange regissører? Jeg føler en serie som avhenger av tone. Vi snakket mye med Marit, og så har de andre regissørene sett på, og snakket også med hun, og med oss. Så vi har hele tiden passet på at det finnes en slags sånn felles forståelse for hva vi prøver å gjøre. Nå kan dere, siden dere har hatt mye makt og har samarbeidet, gjort alt sammen, så kan dere ikke skylde på noen andre hvis dette går gærent. Hvordan tenker dere om det? Dere kan det, ja. Hvem tar dere da? NRK? Ja, selvfølgelig. Nei, hvordan føles det før? Fordi jeg har jo lest sånne overskrifter at skal løfte norsk drama til nye høyder. Men det sies hele tiden, gjør ikke? Jo, det gjør vel kanskje. Så det føles ikke tungt Nei, men jeg synes jo innvendig. vi har fått så mye kontroll, altså først og fremst om manusene, så har vi hatt så mye kontroll at hvis dette går galt, så må vi ta en del på vår kappe da. Men vi jo ganske lettet når vi har sett hvor bra det har gått. Altså. Så enten har vi blitt veldig hjemmeblinde, eller så det kanskje dette ganske bra. Det ikke utenkelig. I hvert fall. Det kan hende det bra. Det kan hende at dette går bra. La oss satse på den som en avslutning. Tusen takk for at dere kom hit. Det var veldig hyggelig.